Yeah, det er dag i Killestad, som ligger i Holmestrand kommune i Østfold, hvor familien Østfold skal prøvesere sin nye motoriserte spark. Ja, da vi klare for testkjøring av motorisert spark. Da har vi fått på alle funksjoner med selvstart. Rustad senior første man ut, selv om han må prøve seg frem i begynnelsen, får han fort opp dampen. Neste mann ut sønnen, Lars Rustad. Lars mangler riktig nok rutin til sin far, men klarer likevel å få sparken opp i et år der tempo. Så fikk endelig minstemann Ola på 14 lov til å bolte seg på sparken, men det viste seg at han ikke tok dette like bra i begynnelsen. Men Ola ga ikke opp, og fikk etter hvert kontroll på sparken. Delvis. Den motoriserte sparken viste seg umiddelbart å bli en suksess for familien Rustad, og vi gleder oss til å komme tilbake og se hvor god kontroll de får på det noe uvanlige kjøretøyet.